Ja, Erik Midtgarden, velkommen tilbake til MIF. Takk for det. Litt sent, men godt, si. Ja da, det kan man si. Ja. Hvorfor valgte du å komme tilbake til MIF igjen? Nei, det var egentlig hele totalpakka. Med å komme tilbake til et spennende miljø, eller ja, spennende prosjekt. Et godt lag, og ja, det passet som hånd i hanske egentlig, så da ble det sånn. Tredje og 3 times the charm, er det ikke det du sier? Ja, jeg vil det. Forventninger for sesongen, både for deg selv og for laget? Jeg håper jo at vi skal klare å kjempe helt oppi der, som vi gjorde sist jeg var her. Og kanskje enda litt høyere. Ja. Jeg tror klubben er på vei, på riktig vei. Så jeg håper vi kan ta noen nye steg i år. Om det blir direkte opprykk eller kvalik eller noe sånt, det får tiden vise. Men at vi har noe spennende på gang, det har vi helt sikkert. Ja, det håper vi alle sammen. Dine beste egenskaper på banen som spiller? Ja, jeg vil jo si fotballklok, god med ballen og alt det innebærer. Skudd og passninger og mottak og de tingene der. Ja, så målfarlig. Så er jeg rask, selv om jeg ikke bruker det så veldig ofte. Så er jeg jævlig rask. Jævlig rask, ja. Da satser vi på det. Svake egenskaper. Alle spillere har vel det også? Ja. Noe du burde bedre på? Jeg husker det var en spiller en gang som sa det at jeg er god på å skyte, passninger, teknikk, spilleforståelse, driblinger, skåre mål, målgivende. Men jeg sliter litt på innkast. På innkast, ok. Og en som sa det en gang, så nei, Vegard... Kan vi si noen navn, eller? Nei, det kan vi la ligge. Okay. Vi kan ta den etterpå når kameraet er skrudd av. Men Vegard må også få meg litt med presset. Og det skjønner jeg. Jeg føler jeg har blitt bedre der, og har sikkert mye å lære fortsatt også. Så det med presset er det som først faller inn. Og så synes jeg selv også at jeg kan kanskje bli enda mer stabil, selv om jeg føler også at jeg er stabil, men at jeg kan bli enda mer stabil. Men det er jo sånn som egentlig alle ønsker, så det, ja. For oss supportere så er du jo kjent som poteten. Du har blitt brukt på... Søtpoteten da. Søtpoteten, ja. Du har jo blitt brukt på alle passer, utom keeper, så i Mønners sin tid. Ja, jeg har spilt keeper før også. Det er ikke her. Ja. Hvor er du best på banen? I se, du kan brukes overalt, men den absolutt beste posisjonen hvis du måtte... Hvis jeg måtte velge? Det er vanskelig å si. Jeg synes det er veldig gøy. Spiss, hengende, sentral. Ja, Bekk. Ja, jo, nei, jeg føler egentlig et sted som jeg kan være kreativ, for jeg føler jeg har mye kreativitet i meg. Ja. Om det er som spiss, det kan jo være kreativ der, og det kan være kreativ som sentral, og på bekk også. Så det kommer litt an på hvordan laget spiller, og altså hvilken spillestil laget har. Men jeg synes det er jævlig gøy å skåre mål da. Ja, du har jo skåret en del mål i MIF. Ja, så det er egentlig et sted som jeg kan skåre mål, som jeg synes er veldig gøy å spille. Ja, da var jo egentlig det svaret jeg forventet meg, sånn sett. Alle lag har en årbok. Hvem er lagets? Hvem er? Det er faktisk veldig mange kandidater. Ja. Det er det. Gauseth? Ja, Gauseth er en av de. Ja. Så har vi Mats Gundersen. Jeg jobber jo med Mats på skolen her borte nå. Ja. Han får mye komplimenter for klesstilen sin. Ja. Han kommer i rosa skjorte og oransje sko. Nå har jeg riktig nok oransje sko på meg i dag, men han har litt finere type. Så han er også oppi der. Pen gutt da. Ja, pen gutt. Ja. Men kanskje en uventet en der. En liten Alarci.
Haji, Ja, jeg tror ok. kanskje han har tatt over det stempelet der nå. Det kan hende. Sammen med Gauseth så kommer Mats litt bak. Litt lik Ronaldo med doble ørene. Ja, ikke sant? Og fine skjorter og jakker, og det liksom han jo fra Stockholm, og Stureplan jo ikke langt unna der han oppvokst, så kan hende det kommer som en konsekvens av det. Jeg vet ikke. Vi har fått fram veldig mye dyktige unggutter, som Ernst Hagestad, dem som kommer fram nå. Hvem tror du kan ta et ordentlig steg i år, som vil vise seg, som kan bli publikumsynding, kanskje? Eller som... Og de unge. Ja, og de unge som har kommet. Mats Gundersen, Ja. han jo fortsatt ung, han synes jeg bra. Vegard jo fremhevet han ofte, det skjønner jeg med god grunn, for han har gjort det bra. Og så har jo, altså, det var jo Risholt som egentlig bare venter på å slå gjennom. Han har vært der lenge nå og blir bedre og bedre, synes jeg. Så han også kan få en god sesong. Og så jo Erlend, som du sier, har jo på en måte fått gjennombruddet sitt nå, riktig nok på landslaget, og det var jo veldig gøy. Han kommer sikkert til å få spilt i han også, så de tre der kanskje, men sikkert flere også. Både Verk på Espen Garnås er to tøffinger som også kan slå til. Ja, det bra. Sånn som sagt, du jo både elsket og hatet av 30-50, kan vi si sånn på en måte. Okay. Mest elsket. Ja, okay. Alle liker deg, og du har vel prøvd å få deg tilbake hit i hele fjor også. Ja. Det var veldig nære. Ja, det var det. Har du noen forventninger til oss i år? 30-50? Ja. Like som i fjor, eller forrige året? Ja, jeg har faktisk store forventninger. Jeg så en del kamper i fjor. Jeg synes, skal jeg være ærlig, så synes jeg det var bedre for et par år siden. Det virker som det har vært litt splittelse eller et eller annet sånt der. Det riktig. Du prøver jo å starte på ny fresh i år, så... Ja, jeg synes den splittelsen, jeg synes det var litt dumt. Jeg hadde virkelig noe godt på gang med ny stadion, og når jeg var i 2012 så var det virkelig bra. Og jeg så jo hvor mange det var mot Godset i cupen nå, når jeg møtte de på gamle Nedreiker. Så det potensialet for å få en stor supportergruppe, den tror jeg der. Og så gjelder det bare å holde sammen og... Ja, det betyr vel en del for dere spillere også, vel? Hæ? Det betyr vel en del for dere spillere også? Ja, det gæren. Å ha en supportergjeng i... Ja, jeg husker jo blant annet når vi spilte mot kvalik mot Bodø-Glimt, når 30-50 sto igjen etter kampen og sang. Ja. Det var artig. Ja, det bra. Skal vi snart avrunde, så jeg la deg bra. Men når vi snakker november, vi tippeligaen 2015? Helt ærlig, tror du? Håp? Jeg håper jo. Det er så vanskelig. Jeg tror første divisjon blir bedre enn på mange år. Nå har du Tromsø kanskje den store favoritten, men bak der så har du HamKam, Moss, Bryne, altså du vet hvor jevnt det så det kan godt ende bli oss. Ja. Faktisk så kan det veldig godt ende bli oss. Det bra. Så får vi se. Det mange gode lag, som sagt. Så. Et siste spørsmål. Ja. Hvor mange mål skårer Midtgarden i år? Jeg skårer tosifret hver gang. Ja. Jeg har vært der. Er det mål i år også? Ja. Ikke noe dårligere? Nei, Åpen 15? Ja, det spørs litt da. Ja, spørs da, men... Jo, jeg skal spille den, og hvordan laget gjør det. Det skal ikke så mye til å lage mer mål enn du gjorde i fjor. Da var jo tredje minskårene, så... Ja, ok. Ja, han klarte kvalik da, så tydeligvis var det tett bakover i hvert fall. Ja, riktig. Nei, men da gjenstår det bare å ønske deg lykke til med sesongen. Takk. Og takk for intervjuet. Det var hyggelig.